Da må vi få det over på verdens minste plantørke. Røttene gjør at dette tar veldig mye mer plass enn det gjorde. Så selv om jeg startet med to bøtter, så blir det nå veldig mange fly. Tørking av malten. Det gjør vi med god tradisjonell vedovn. Liten lekkasje på røyken er det innimellom da. Så det blir jo litt aroma.